Hei spillere, og hjertelig velkommen skal dere være til en ny runde her med V65 fra stallsiden. Jeg skal hjelpe dere litt på vei mot forhåpentligvis litt fine sensommerkroner, og vi kan kaste oss i det vi direkte i V65s første avdeling, hvor jeg har snakket med Jan Roar Mjølnerød, som trener og kusker nummer 8 Mjølnerfaksa, som gjorde et veldig bra løp sist, kunne Jan Roar fortelle. Nest sist på Momarken ble det hele feil, da ble det dødens hele veien, og Mjølnerfaksa ble naturlig nok sliten til slutt, men sist så varslet hun form. Hun er litt entaktet, Mjølnerfaksa, men får hun de rette ryggene underveis, så mente Jan Roar at hesten sin kunne være med å kjempe helt der fremme. Han hadde respekt for hester som Gunda og Lomoda, som han antok som sine verste konkurrenter, men Mjølnerfaksa, den skulle med på V65-kupongen. Vi går over til V65s andre avdeling. Jeg har snakket med Anders Volden, som trener nummer 3 Sugaro, en amerikanerimport som vant sist på Momarken. Det har vært litt vanskelig i trening, Sugaro, men de siste to ukene så har hoppet vært veldig fin. De skal teste noe nytt utstyr på henne i morgen, sette på drapropper, kanskje også drakjellapper for første gang. Kommer av seg til tet, så mente Anders at det kan en mellom 16,5 og 17 på distansen, og det kan faktisk rekke veldig langt i dette løpet. Så har vi også nummer 11, Envision, som var ute på Biri på lørdag. Frode Hamre mente at hesten var litt tam i det løpet, vi bydde ikke helt til for fullt, men årsaken kan være at det var litt halsproblemer, for det var litt snør i henne på søndag, og det kan være årsaken til den litt skuffende prestasjonen. Han anbefalte og spillerne å gardere løpet hvis Envision var stor favoritt, og i øyeblikket så er jo den klart mest betrodd av spillerne. Vi blir over til V65-3, et herlig løp som jeg gleder meg veldig til. Nummer 1, Preston. Åsbjørn Tengsred har jeg snakket med, han skal gjøre alt for å beholde innersporet. Han var meget bra sist på Sørlandet, hvor han ble nummer 2 bak en god hest for Frode Hamre. Fra tet så trodde han på en veldig god vinnersjanse, Åsbjørn Tengsred. Han skal ikke gjøre noen endringer, for han har fungert meget bra de siste startene. Jeg har snakket med mine danske kontakter angående nummer 4, Robin Laser. Dennis Madsen anser Robin Laser til å være blant Danmarks 4-5 beste i årgangen. Er lynrask fra start, Robin Laser. De ser ikke borti at den piler til tet. Sprint er en helt optimal distanse for Robin Laser, og tredje sist på Aarhus så var han veldig, veldig bra, og nest sist og sist var han også meget bra, Robin Laser, som de mente skulle ha en topp vinnersjanse i dette løpet, men det skal bli spennende å se om han klarer å hente en lengde på raske en Preston. De mente at det var ikke helt umulig, for Robin Laser er lynrask i startmomentet. Så har vi nummer 9, Ramos Boy. Frode Hamre mente at hesten trenger løp i kroppen. Han kommer til å gi hesten et fint løp. Han kom litt ut av formen, Ramos Boy. Sprint er heller ikke noe pluss for Ramos Boy, så det er kun en gardering langt ute, mente han. V65-4, nummer 4, er Gifted Dancer, Kai Johansen, kusker folkehesten Biri. Dette er en bra hoppe. Fikk det litt for tøft sist på Biri, sa Kai, men dette er en hoppe som man har tro på sikt, men det kan bli tøft å gå helt til topps, mente han. Men for de som garderer løpet, så var han aktuell, er Gifted Dancer. Nico Alanta, den trener også Kjetil Helgestad. Den trenger flere løp i kroppen før den er seiersaktuell, så det er kun en premie som gjelder for nummer 9, Kolanta. Folkehesten Drammen kommer også ut her, 5-2 Bros Augustino, som har gjort gode løp, er på vei mot formen, og den skal helt klart regnes helt i fremste rekke. Vi blir over til V65s femte avdeling. Et flott løp hvor nummer 7, Thai Cardinal, får mye spill på seg. Har doblet grunnlaget sitt nå, Thai Cardinal, med seieren sist på Sørlandet i V75-en. Men Åsbjørn Tengsereid tror Thai Cardinal skal takle grunnlaget sitt, men møter konkurrenter han seg ikke borti for at han kanskje prøver et løp bakfra igjen denne gangen her, men han har ikke bestemt noen taktikk. Han kjører med samme balanse som sist. Anders Volden, de skal gjøre alt de kan for å beholde førstesporet med nummer 1, Love You Fox, som har vært meget bra de siste gangene. Kommer seg til tet, så mente Volden at hesten kan en 14-tid på distansen, og han mener hesten skal gi storfavoritten kamp helt til døra. Nummer 6, Savo.
gjorde debut i Frode Hamrøs regi sist. Gjorde et flott løp, kunne Hamrø fortelle. Han ser ikke bort ifra at hesten kan legge på til en ny seier, men det skal klaffe litt med løpsopplegget. Han frykter så klart Thai Kardinal, men han var inne på også det han, at den Thai Kardinal har doblet grunnlaget sitt og møter bedre hester i løpet i dag. Just End Over L, sterk og går til mål. Blir det overpes på løpet, så kan også den plukke mange i sluttstriden. 12 Graffiti, Kjetil Helgestad, gjorde debut sist for han. Gjorde et mektig løp, Graffiti, har veldig gode avslutninger. Det ligger an til overpes på løpet, og Kai, han sa at denne hesten må med på alle kuponger. Det er en hest han liker svært godt, og han viste jo sist hvilke fartsressurser som Graffiti har. Den kan være spennende å ha på kupongen, for den er ikke mye spilt i øyeblikket. Blir over til finalen, 9 Ultimate Rock, Anders Volden. Hesten blir hardt betrodd i V65-finalen. Gjorde et av sine beste løp sist, kunne Volden fortelle. Nest sist så satt han litt fast på momarken, så formen er veldig bra. Dette er en hest som må manes litt underveis. Han er litt dorsk og tråkk, så sier Emilie. Hun kommer til å få kjøreordre. Holde den litt i gang og kjøre offensivt med Ultimate Rock. Så han antok dette som en god vinnersjanse. 7 Bonami ST. Martine Skarsholt kusket denne nest sist på momarken, hadde et godt tak på Bonami ST, og Åsbjørn Tengsareid, han trodde denne hesten kunne være å kjempe helt i fremste røkke. Det er vel et 6.-7. valg i øyeblikk, og det er jo klart spennende. Det var det vi hadde å melde her fra stallringen. Lykke til med spillet, så følg med på Rikstoto Direkte i morgen fra klokken 18. Da får vi den siste informasjonen fram mot spillestopp. Lykke til! We'll be right back.